Det her er en oppgave jeg har fått tilsendt. Her står det Linn kjøpt 2,8 kilo epler for 59,92, og Jonathan kjøpt 1,6 kilo epler. Hvor mye betalt han, altså hvor mye betalt Jonathan for 1,6 kilo epler? Så det vi må finne ut av, det er i første omgang hvor mye koster eplene per kilo. Og det kan vi finne ut ved å se på den prisen som Linn måtte betale for 2,8 kilo. Fordi når vi tenker på kiloprisen på epler, så tenker vi, ok, hvor mange kroner per kilo? Og det skriver vi jo med benevnelsen krone per kilo, ikke sant? Og her har vi et kronebeløp, her har vi et kilobeløp. Så hvis vi setter kronebeløpet i teller og kilobeløpet i nevner, så får vi et uttrykk for antall kroner per kilo. Og det vi vet her, det er at det koster 59 kroner og 92 øre per 2,8 kilo epler. Og da er vi jo et steg på veien. Vi må bare finne ut hva det koster per 1 kilo, altså hva det koster per kilo. Og det kan vi gjøre ved å gange teller og nevner med det samme tallet, på en sånn måte at vi får 1 i stedet for 2,8 her. Og det vi kan gjøre da er å gange, eller i det tilfellet her, så kan vi jo dele på 2,8 i både teller og nevner. Så det vi gjør da, er at vi tar 59,92 og deler det på 2,8. Vi beholder benevnelsen krona. Delt på 2,8. Delt på 2,8 og beholder benevningen kilo. Så det vi har fremdeles er krona per kilo. Men hvis vi regner ut det her nå, så får vi 59,92. Vi har 59,92 delt på 2,8, som er 21,40. Så 21,40 per, og det her er 2,8 delt på 2,8, som selvfølgelig er 1. Det er 1 kilo, og da kan vi jo fjerne det ettallet. Så da vet vi at kiloprisen er 21 kroner og 40 øre. Så det er 21,40 kroner per kilo. Så da vet vi at hvis du skal kjøpe 1 kilo med epler, så vil det koste 21 kroner og 40 øre. Hvis du skal kjøpe 1,6 kilo epler, så må du gange kiloprisen med 1,6. Så 21,40 kroner gange 1,6. Det er, så henter jeg kalkulatoren igjen, så ganger vi den med 1,6 og får 34,24. Vi får 34 kroner og 24 øre. Så det er prisen man må betale for 1,6 kilo epler. I det tilfellet her, der 2,8 kilo koster 59,92.